Se! Hø! Ja, men mester, jeg bare ramla jo! Jeg bare ramla! Det dit når du lyser, de koster masse penger, det. Jeg har sagt deg før, du skal ikke søle og tulle med det. Pass opp! Pass! Det var i hvert fall gitt en smell. Å, fy tøy. Jeg har faen ikke noe smell. Du skulle jo bare hørt det. Ja. Arbeid, adermannen! Så det er det. Hva er det? Svann. Nå skal vi se. Det er ikke den. Her. Du, kanskje du skulle vente til morgen i sted. Slutter av røven! I dag er jeg nemlig i toppform. Helt flott og fri. Sett deg nå inne på den andre siden. Er det ikke bedre at jeg overtar dette ratet, hva? Slutter av røv! Vik fra meg! Hør her, ingen kjører så godt som gamle Harry med en bitteliten støttepromille, ikke sant? En! Hvor er bilen? Her er bilen. Visst faen er den her. Følg med nå. Jeg tror det er best at du overtar rattet litt. Vær så god.